Og da begynner man nesten å snakke om en fullverdig PC gjennom da en smarttelefon. Har du hørt om Samsung DeX? Altså det står her på samsung.no at Samsung DeX lar deg bruke smarttelefonen som en datamaskin ved å koble den til en ekstern skjerm. Altså, det her var ikke jeg klar over det hele tatt. Men da, uten å vite da, så fikk jeg opp da min Samsung Galaxy S21 Ultra 5G på min LG-monitor. Jeg har jo da en USB-C fra LG-monitoren, som normalt sett står koblet da til MacBook Pro'en der, som da gir både bilde og strøm. Og så har jeg da en HDMI-kabel fra LG-monitoren og over da til Mac Mini'en som står bak her. Og her om dagen så satt jeg da og jobbet på Mac Mini'en. Og så skulle jeg bare lade opp Samsungen, så jeg bare koblet den da inn i USB-C-kabelen som jeg liksom var mest tilgjengelig. Og så dukket den følgende meldingen her opp: a new external input has been connected, do you want to use this? Og da tenkte jeg, det må jeg jo da teste. Og før jeg visste ordet av det da, så dukket det opp da en melding: Samsung DeX på min LG-monitor. Og nå er da smarttelefonen min koblet da til LG-monitoren. Og lang historie kort, for vi har juksa lite, så har jeg jo da et Logitech-tastatur her, som tåler da 1, 2, 3 forskjellige inputs. Så jeg la jo da den til på input 3 via Bluetooth. Og så kunne jeg gjort det samme her da, men jeg juksa, jeg glemte meg litt bort, så jeg tok fram den lille Logitech-musa her, som nå da er koblet til min Samsung-telefon, og da Samsung DeX. Så nå sitter jeg her med tastatur og mus til min Samsung-telefon, som nå da ser ut som en laptop, og som da brukes på samme måte som, kanskje ikke Mac'en som sådan, mest nærliggende er jo å tenke en Google Chromebook. Så dobbeltklikker jeg nå på Google-ikonet, så er jeg da inne på Google. Her ligger det da noen nyheter som jeg hører og bør. En video, den kan jeg jo da se. Nå kommer lyden ut av smarttelefonen. Og som du ser her nå, så er jo ikke dette fullt blåst ut, men det kan selvfølgelig da gjøre. Og den kan jeg også da kjøre, velge å kjøre nå, i fullmodus. Voilà! Jeg synes ikke den oppløsningen der var 100%, og det skal også da nevnes at vi får ikke kjørt det her i 4K, men hvis jeg tester for eksempel av Netflix da. This app will restart if the window is resized. Da får vi resize det og restarte. Nå har jeg fullskjerm Netflix, og vi kan jo da se om vi ikke kan fortsette med Formula 1 Drive to Survive. Nå kommer lyden da ut av smarttelefonen min, men jeg kunne selvfølgelig ha brukt Bluetooth her også til å koble til da høyttaleren som står her oppe. Og da begynner man nesten å snakke om en fullverdig PC gjennom da en smarttelefon. Og etter hva jeg har skjønt da, for jeg tok jo og leste meg litt opp her, så har jo Samsung DeX eksistert en liten stund, men basert da på hva andre YouTubere mener om Samsung DeX, så er det først nå de sier at det her faktisk da funker såpass godt at det er brukende. Har du en Samsung i dag, og du er like heldig som meg og har da en monitor som støtter både strøm og skjermbilde over USB-C, så er det jo ikke noe tvil, da må du bare sjekke det ut med en gang. Alternativet er jo, hvis du da kun har HDMI, så må du da gjerne kjøpe da en adapter, da. Og da snakker vi selvfølgelig da om HDMI til USB-C. Og det kan du kjøpe da enten som kabel eller som en adapter. Fordelen for mitt vedkommende var jo selvfølgelig da at jeg hadde det i et, da. Trekker jeg den her ut, så er jeg tilbake. Nå har da telefonen samtidig også blitt ladet opp. OK to automatically switch tilbake til HDMI 1, og da trykker jeg bare på 2, så er jeg tilbake da med Mac Mini på min LG-monitor. Eller hvis jeg da plugger inn USB-C-en her,
Så er jeg tilbake da til min MacBook Pro, og før jeg vet ordet det, så har jeg da den tredje enheten tilkoblet samme tastatur, og alle tre enheter da tilkoblet samme monitor. Samsung DeX. Check it out.